Altså nu er det jo meget, hvad kan man sige, du siger, at du er i en rum, når du skriver, og du henvender dig på en eller anden måde intimt. Nu sidder vi i sådan en stor offentlighed, kan man sige. Hvordan har du den situation? Nej, det har jeg ikke. Jo, men jeg blir sminket, så klart. Altså, jeg ville bare være fisk, at jeg blir sminket. Og det å være i alles oppmerksomhet er jo noe vi alle ønsker. Men det har en bakside også, så å bli sett og sånn. Men så, dette har jeg allerede rett med, da. Og jeg har brukt også den erfaringen inn i dette, hva det jeg skriver, og hva det jeg lever og sånt, hva det jeg lever i vår tid. For det å være kjendis er jo faktisk nok så spesielt på vår tid. Altså det enorme tilfang av ansikter vi har, som blir fortrolige, men som nesten vi kjenner, ikke sant? Som er allikevel veldig, veldig langt unna oss. Hele den verden har jeg også forsøkt å skrive om. For dette har jeg gått inn i den selv, og blitt et ansikt selv. Nei, jeg var i Stockholm for 2 uker siden. Det var 500 stykker der, og så begynte folk å gå når jeg pratet. Og bare alt sank i meg helt ferdig, ikke sant? Og jeg satt sånn, altså, så bare ante liksom en sånn strøm i kroppen der. Og jeg klarte nesten ikke å prate det, ikke sant? For det er det beste som kan hende, ikke sant? Så det ble ganske dårlig da. Og så sa jeg dette om kjøren etterpå, men folk gikk jo. Men så sa jeg, nei, men... Altså, vi sender øl da, ikke sant? Altså, folk gikk frem og tilbake og kjøper seg øl. Og her sælger vi ikke øl, vi deler gratis, men vi kan bare gå op og drikke flaske.